Derivate. Men det her betyr jo at vi kan jo sette den der på andre siden, ikke sant? Fordi at vi har jo nå på formen venstre side minus høyre side lik 0. Og venstre side lik høyre side lik 0. Sånn som dette. Og så det jeg har gjort da, det er å bare flytte den her over. Med andre ord, i optimum, og hva mener vi med optimum i denne sammenheng? Jo, for å få maksimalt resultat, og det er stort sett det økonomene ønsker, så er grensekostnaden og grensekostnaden lik. Dette er det som gir maksresultat, for dette er det største punktet. Dette punktet der skilles ut fra alle andre punkter på grafen. Ved at stigningstallet er lik null. Det er flatt akkurat på toppen av fjellet. Men det at stigningstallet til t av r, for det er jo t av r vi plotter, resultatet. Men det at stigningstallet lik null, det er jo bare på norsk skal jeg til å si, det vet vi at det betyr jo matematisk at han deriverte med hensyn på den variabelen. X i dette tilfellet er lik null. Her er det flott. Det betyr at denne betingelsen her, for her ligger betingelsen, her ligger det store betingelsen. Det betyr jo, det er det samme som ekvivalent med, om du vil, og da skriver vi ofte en sånn ekvivalent til, at det går begge veier. At dette her er jo det samme som å si at grensekostnad og grenseinntekt er det samme. Fordi at det her er per definisjon grensekostnaden. Det her er per definisjon grenseinntekta. Dette er per definisjon grensekostnaden. Så det er det jeg prøver å si da på side 154 i kompendiet. Hvis vi slår opp der, side 154, så er det det jeg prøver å si der nå, i den store rammen der nå, at stigningstallet lik null, da er grensekostnaden og grenseinntekten den samme. Det betyr dette her, betyr det matematisk. Slik at da, hvis vi går på neste side, så har jeg bare skrevet det på side 155, litt sånn mer kompakt som dette her, men teorien bak dette her, skal jeg til å si, er dette. Ok. En liten kommentar til, helt nederst der. Det er en repetisjon av det vi gjorde forrige gang. Nå skal vi bare få liksom det oversiktsbildet. Det betyr at vi tar romskipet ut i verdensrommet og stirrer ned på jorda. Jeg får litt sånn oversiktssituasjon, makroskopisk bilde. For at enhetskostnaden skal være minimum, da fant vi et eksempel med iPhone-en som vi husker, i forbindelse med en forhandler som skulle selge iPhone 6, at hvis du ønsker å få minst mulig kostnad for enhver pris, skal jeg si, minst mulig kostnad, så er det lureste antall iPhone-er du kan selge per måned, er 366. Da blir kostnaden minst per enhet. Kostnaden minst per iPhone.
det är det imidlertid økonomene ikke ønsker for enhver pris å få kostnaden så lite som mulig. Det de ønsker, det viktigste, å få størst mulig fortjeneste. Det det viktigste for økonomene. Og for å få maks resultat, det inntreffer hvis de selger derimot 760 iPhone i måneden. Da får de størst mulig resultat. Og det som hovedpoenget her, her ikke disse to sammenfallende. Det betyr at det å maksimere resultatet ikke det samme som å minimere kostnaden. Det ikke samme tingen. De punkta inntreffer ikke på samme sted. Jo, det kan du si 761 da, det kan du si. Fordi at du kommer, hvis du ser mindre system 760, så ikke det øvre eller mindre. At det helt riktig. Slik at her, det helt riktig som du sier, 761 blir det her nå. Men det ikke så veldig følsomt om det 760 eller 759, så det ikke veldig følsomt på akkurat på toppen her. Men det helt riktig at skal vi rett skal være rett, så vi runder jo oppover her da, så det blir 761. For det går ikke an å selge 0,87 iPhone da. Det tror ikke noen som vil ha. Men det helt riktig, men det ikke hovedpoenget her. Hovedpoenget det at optimum for kostnadsminimum og resultatminimum ikke sammenfallende. Så den naive troen på at okay, vi har nå fått en så lav kostnad som mulig, ja, det jo best for firmaet vårt. Det galt. Generelt så det galt. Greit. Så går vi på neste side 156. Og der det en tilsvarende oppgave som jeg ikke tenkte å ta på tavla, og som vi vil overlate til dere og gjøre selv. For den veldig beslektet med den vi har sett på tidligere. Og den sier bare det at ved optimum, altså ved det som gir minst enhetskostnad, altså der enhetskostnaden ligger null, det det samme som å si at grensekostnaden og enhetskostnad lik. Og det kan dere få lov å gjøre selv, men det jeg kommer til å si, så på eksempelet, side 156, det bare det at tek min, det inntreffer når tek av x derivert med hensyn på x lik 0, og det inntreffer når det tk av x dx lik total enhetskostnad av x. Det her to-tre steg, og det jeg vil dere skal gjøre selv. Det det som skjer på 156, og la oss bare forstå innholdet i det. For hvis vi forstår innholdet i det, så skjønner vi litt også hva som skjer mellom linjene, og det følgende. La oss nå se på enhetskostnad. Som sagt, det ikke det samme som resultatet. Enhetskostnad noe annet, men i en del sammenhenger så det også interessant å se på det. Så la oss se på enhetskostnad her. Og la oss av en eller annen grunn, så har vi bestemt oss for å finne den som minst enhetskostnad. Men av samme grunn som før, så jo da den deriverte, for det jo flatt på toppen der, lik null, og matematisk så betyr det dette. Og når vi setter inn for enhetskostnad, la meg kladde akkurat det her. Total enhetskostnad, så funksjonen av x, lik per definisjon. Noen som husker i hodet hva total enhetskostnad per definisjon? Det et matematisk uttrykk for det, en brøk.
Ja. Jeg tror det var rett, men jeg hørte ikke helt. T. Nesten. Det delt på x i hvert fall, ja. Og hva skal stå oppe der? Det riktig at det delt på x, for vi må dele på antallet iPhone'er, for eksempel. Men hva skal stå oppe der? Totalt resultat eller total kostnad? Totalt resultat. Kostnad, ja. Total kostnad av x. For det er jo kostnaden vi snakker om, og da er det kostnad der. Så det er på en måte en huskeregel. La oss si at det er kostnad der, så er det kostnad der. Og så er det per enhet, total enhetskostnad, så tar vi den totale kostnaden vi har med 85 000 og faste kostnader av husleie og rått året etter, og deler på antallet iPhone'er vi selger. Da får vi kostnaden per iPhone. Og inni her så ligger også faste kostnader av husleie og arbeidsgiveravgift og sosiale utgifter og alt mulig rart. Og så deler vi det på antall iPhone'er. Da får vi den faktiske kostnaden per iPhone for den forhandleren vi snakker om. Så det eneste det vi trenger å gjøre her, det er å ta denne karen. Og så sier vi det at total enhetskostnad som funksjon av x, det er jo total kostnad som funksjon av x, delt på x. Og den her setter vi bare inn dit. To-tre linjer, eller to-tre steg, så kommer vi hit. Det her kan vi også skrive at alternativt, så kan vi også skrive at den her, hva er dette for noe? Hvis du skal ha en hvis du skal ha et økonomisk ord på dette her. Hva er det økonomiske ordet for dette der? Derivert av kostnaden med hensyn på variabelen. Hva er det økonomiske ordet for dette her? Grensekostnad, ja, for det sa vi jo her. Det kalles jo grensekostnad. Så det her. Og hva er det der for noe hvis vi skriver det ut på vanlig norsk? Total enhetskostnad. For det er jo det det står for, tech, total enhetskostnad. Total enhetskostnad. Så hvis dere vil, så kan dere skrive det der på side 156. Enten kan skrive det her oppe, eller om dere vil skrive det her nede, kanskje på 157, for der har du veldig god plass. Men det som er hovedpoenget, at dette og dette er samme tingen. Dette er matematiske versjonen av det vi har kommet frem til, og dette er den økonomiske måten å skrive samme tingen på. Så hvis vi skriver ned dette eksakt på side 157 eller 56, der dere har best plass, så er altså det som står her nå på side 157, det er bare den matematiske versjonen av det økonomene kaller det her. Og opphavet, startpunktet, det skriver seg tilbake her nå, nemlig at den deriverte lik null, for akkurat på toppen av fjellet, der er det flatt. Uansett hvor høyt eller lavt fjellet er, så er det flatt på toppen. Slik at hvis dere er økonomer, så må dere si at ok, ved minimum enhetskostnad, det som gir minst kostnad per iPhone, jo, det inntreffer når grensekostnaden er lik den totale enhetskostnaden. Når dem er lik, det er optimeringsbetingelsen for å få minimum enhetskostnad.
Det är betingelsen för optimum i detta tillfälle minimum av enhetskostnad. Det är det som är optimum i den sammanhanget. Så ska vi göra en ting till. Det vi nu ska göra är en ekonomisk tolkning av den deriverte. Och efter att vi gjort det så ska vi göra det exempel från logistik som kanske är världskänt, som är faktiskt en liten celebrity, kändis i ekonomi i logistiksammanhang, och det har jag glädd mig på länge. Och grunden till att jag glädde mig på det länge är det att här är ett gott exempel på hur vi kan bruka den teorin om matematiken vi nu har gjort i faktiska logistikproblem som ni kommer att möta på både kanske i år allerede och i alla fall nästa år, och också inte minst i det verkliga liv när ni kommer så långt och ska söka logistikjobb. Så det gläder mig som sagt väldigt till. Man la oss först se på sida 158 som är 3 2 3 tolkning ekonomisk tolkning. Vi är på sida 158. Och då vill jag bara repetera det jag sagt tidigare, nämligen att gränsekostnad det är per definition den deriverade av kostnaden. Av och till så skriver jag bara kostnad K eller bara totalkostnad K, det är lite forskjellig notation. Och ni har inte lyst att ni ska bli vippa av pinnen för det om det står bara K för kostnad och inte TK, för att det är lite forskjellig praxis. Någon säger bara kostnad K, någon brukar TK, men ni har i alla fall halvbevisst, kan ni kanske säga, bara brukt kostnad här för att ni vill att ni ska bli vant att det är lite forskjellig praxis. Avhängigt om det är regnskapsfolk vi snackar med eller om det är finansfolk vi snackar med, så är det lite forskjellig ekonomer inom forskjellig discipliner. Man vill lära sig inte vippa av pinnen av det. Slik har vi skrivit bara en definition. Att gränsekostnad är per definition, alltså gränse, det är bara en deriverte. Och vad är en deriverte av? Jo, det som står här, kostnad. Och då spörsmålet, vad är en deriverte med hänsyn på? Jo, variabeln. Jo, och det är därför vi skriver k parentes x här. Folk har ju lurt på det. Varför skriver vi, när vi skriver för exempel en rätt linje, så har vi f av x är lik a gånger x plus b. Och varför skriver vi parentes x här? Jo, det är för att vi understreker det faktum att det är x'en som är variabeln. Vi kunde ha skrivit det här. F av z för exempel är lik a gånger z plus b. Det är lov. Det är bara ett namn. Men då är det z som är variabeln. Okej. Okay. Så tar jag skriver upp en definition av deriverte. Är något som huskar det i huvudet? Det är en teknisk definition, nämligen att k deriverat av x det är lik, det är en gränsvärde när delta x går mot 0. Jag ska bara skriva det upp först nu. K av x plus delta x minus k av x del på delta x. Så där är den definitionen av en deriverte. Och hvis vi går lite tidigare fram, då ska ni slippa att slå upp, men ni kan göra det för er. Så kan vi se bara en definition av en deriverte som vi hade helt i begynnelsen.
av kurset. Dere kan slippe å slå opp på side 143, men vi ser at dette her er det samme. Og vi husker også det at det her betyr, det er at ja, hvis vi ser på et sånt gjennomsnittsintervall som dette her, så er dette her en rød linje, en gjennomsnittsderivert i dette intervallet. Men når det intervallet delta x, for dette her er delta x, er veldig liten, så får vi et punkt. Anta nå at intervallet her, altså dette intervallet her, er 1. I en del sammenhenger så kan vi anslå det som ganske lite. 1 enhet. Da setter vi det inn her da, og så regner vi. Da får vi at k derivert av x, som altså kalles grensekostnaden. For dette her er jo det samme, ikke sant? K derivert av det der, det er bare to forskjellige notasjoner på samme ting igjen. Dette er Leibniz-notasjon, der vi er over tydelig, om dere vil, på at vi deriverer med hensyn på x. Men her har vi bare en strek sånn, som er kortnotasjon. Den er også lovlig. Men siden vi har bare én variabel her, så er det ikke noe tvil om hva vi skal derivere med hensyn på. Så da går det fint. Så setter vi inn bare her, rått over uttalt, inn i definisjonen. Og da i stedet for den her, så setter vi 1 her og 1 der. Og da får vi k av x pluss 1 ja, og det vi kan gjøre da, da får vi, skal vi se, tar det litt mer formelt riktig, slik at da, her skal vi egentlig ta grensa når den her går mot 0, men la vi anta at den her er ganske liten, så den her blir da tilnærmet lik. For dette er egentlig en grenseverdi, og den går fryktelig liten, altså enda mindre enn 1 er, men la oss anta at et intervall på 1 er ganske lite. Slik at hvis vi bare har 1 her, så får vi bare en fryktelig liten trekant nede i hjørnet her. Og da, i stedet for delta x, så setter vi inn 1. Men når det står 1 i kjelleren, så betyr det ingenting, altså vi trenger ikke å tenke på den da, slik at det her er bare så bare ved hjelp av definisjonen av den deriverte, og det faktum at økonomene sier at grensekostnaden er bare en deriverte, og så antar vi at bare én enhet, altså for eksempel da, selger, i stedet for 760 av iPhone, så selger vi 761. Så vi antar da at endringen i x er ganske liten. Sånn, om det er 760 eller 761, så er 1 fortsatt ganske liten sammenlignet med 760. Da har vi vist nå at grensekostnaden er bare en differens mellom to kostnader. Derfor har jeg lyst til å spørre dere, alle økonomer, og dette er også veldig helt analog og tilsvarende innen logistikk. Den deriverte av kostnaden. Hva er tolkningen, og hva betyr det? Den deriverte av kostnaden, hva betyr det i økonomiske termer? Det betyr, hva betyr høyresiden her? Hva betyr det her?
Ja, det er det det betyr. Det å la det si det høyt så alle hører det. Hun sa at det her er den kostnaden det er å produsere en enhet ekstra. La oss se hvorfor det er riktig. La oss si x-en kan være hva som helst. Altså det kan være x-en kan være hva som helst. X-en kan for eksempel være 590. Hvis vi stiller på det eksempelet vi så på i sted. Så kostnaden til 591 blir det her da, minus kostnaden til 590. Det er altså forskjellen på kostnad mellom det å produsere 591 minus 590. Altså det er den kostnaden det er for å produsere en ekstra enhet. Kostnad for å eller ved blir det ved å produsere en ekstra enhet. Så differensen mellom x minus 1, nei, x pluss 1, whatever x er, minus kostnaden for å produsere x-enheter, det er altså forskjellen mellom 5,91 for eksempel og 5,90, det er altså kostnaden ved å produsere en ekstra enhet. Så med andre ord, grensekostnaden det er den kostnaden vi har ved å produsere en ekstra enhet. Spørsmål? Ja. Kanskje det er noe feil, en liten skrivfeil, det er en K som mangler i kompendiet, spør også. La oss se på det. Hvordan sier var det 157? 158? Skal vi se, kanskje det er en liten skrivfeil. Ja, det er helt riktig. Flott, takk skal dere ha. Så hvis dere slår det på 158, så skal det være en K her på side 158. Her skal det være en K der. Det er bra, takk skal dere ha. Her skal det være en K. Så den K-en der er av en eller annen... Jeg tror ikke vi kan skylle på trykkfeil heller. Den er borte i kompendiet. Ja? Ja, det er spørsmålet er om det er klokka 12 eller 2 på innleveringsfristen, og det står på... Det står klokka 12 på innleveringen. Ja, og da er det klokka 12. Da er det klokka 12. Men om det blir en 5 minutter over, så tror ikke hjelpelæreren er fryktelig streng på det, altså. Så jeg tror det går bra om det er litt for seg. Du har sagt klokka 2 tidligere, ja? Ja, det var på det første, tror jeg. Så jeg vet ikke hvorfor jeg har vært litt frem og tilbake, men jeg tror det skal gå bra begge deler. En liten digresjon som jeg har lyst til å si. Jeg har lagt ut følgende på Facebook-siden vår. Øving 3. Det har vært litt forskjellig praksis på prosenttall, om prosenttall skal skrives som desimaltall eller ikke. Jeg har nå snakket med noen kollegaer, og vi ønsker å bruke notasjonen R er lik prosent. Og vi ønsker å bruke notasjonen, så bruker vi at for eksempel rente er lik P delt på 100. Og da er hovedpoenget da at da er P, hvor P er lik prosenttallet, altså måltallet for prosent. Måltallet for prosent. Og det her er så teoretisk at la oss se på et eksempel. For eksempel, hvis vi har 25%,
så da mener vi at P, så skriver vi bare tallet 25. La oss si at en bank gir 25% rente. Det var ekstremt høyt da, det var helt urealistisk, men da prosenten 25 uten noen benevning bak. Det bare tallet 25. Så hvis vi da skal snakke om rente, så snakker vi da om P delt på 100, som lik 25 delt på 100. Og det et decimaltall, 0,25. Så dette her et decimaltall. Mens det her et måltall, om du vil. Altså bare tallet 25. Og derfor så har jeg oppdatert og lagt ut en ny øving på ny versjon av øving 3 på Himoldex og på Fronter. Og det ser sånn ut. Det betyr at her er jo prosenten i 2010 var 3,1%, det ser vi her. Men da er altså P-en 3,1, altså tallet, måltallet 3,1. Tilsvarende så økte omsetningen med 3,5% i 2011. Da P-en der 3,5, altså tallet, måltallet 3,5. Slik at når vi skal sette det inn i en sånn sammenheng, der vi skal regne ut økningen av omsetningen, T for turnover, da blir det P delt på 100. For da skal prosenten P, som er måltallet 25, det skal deles på 100. Hvor mye frem og tilbake det der, og finansregnskapsfolka har litt annerledes notasjon enn det for eksempel vi strikt matematikere har. Men de fleste har det samme, og det kan være ekstremt forvirrende, men i det kurset her så gjør vi det sånn, og hvis vi bare tenker da hva som er fornuftig og hva som gir et rimelig svar, for hvis vi får her så har vi fått 1 pluss 3,1, det har blitt kjempestore svar. Så denne renta vi snakker om her, p-delt på 100, det må jo en rente sånn som det her, det må jo bli det er et decimaltall. Så dette er notasjonen. Det som står her, det er det vi har tenkt å bruke. R er lik P delt på 100. Så enkelt. Ja? Ja, hvis du har gjort det, så tror jeg øvingslæreren tar hensyn til det og skriver dere OK. Det går nok rett, altså. Men jeg tror det er ganske fort gjort det å bare dele på 100, da. Så jeg tror begge deler er greit, altså, for at hvis du allerede har gjort deg noe, da. Men som sagt, det er fort gjort da å bare dele på 100, og så er vi i mål på en måte. Men det som er også bra da, hvis vi skal gjøre oppgave B, da skal vi faktisk sette inn tall, og da hvis vi da får fornuftige og rimelige tall. Ja, det var det hele. Da tar vi en pause.